Jeg skal spille, eller vi skal gjøre en helt ny sang. Den kom ut bare for noen måneder siden. Ikke bli redd. Det kommer masse hits som belønninger etterpå, men denne sangen, det er min egen favorittsang på denne nye platten. Det var fryktelig å si. Min kjæreste er veldig praktisk og pragmatisk, mens jeg er kanskje mer over på det dramatiske. Det blir det interessante samtaler av. Så var, altså, jeg ville vite hvorfor hun kalte meg for Drama King. Jeg var litt usikker på, men det var positivt. Så sa jeg, på en skala fra 0 til 10, hvor mye vil du si at jeg er Drama King? 8, sa hun en gang. Og så la hun til, og noen ganger 10. Det ble en veldig kort samtale. Mens jeg tenkte litt på det, så fant jeg ut, kanskje hun har rett litt grann noen ganger. Og det har jeg skrevet en sang om. Nå er det slutt på denne dagen. Jeg treffer deg om noen timer. Du jobber trutt med noe i hagen. La kyssa meg til jeg besvimer. Liker du min munn så godt i dag? Du elsket meg jo forrige uke. Så mange god stund vi har hatt i lag. Det minner jeg alltid vil bruke. Jeg sitter her, det var det jeg ville. I et hus det gjelder å ha det bra i. Men jeg virker sær, sitter ikke stille før du forteller hvem du er glad i. Jeg håper det er han her du er glad i. Så bra alt sist var. Ja, helt utrolig, men hjertet mitt tar til å ryste. En forelsket kar, men så urolig, og det at jeg har en sånn klump i brystet. Er du deg selv med meg i dag? Jeg vet du liker å være alene, men sånn er det vel, med smak og behag, og jeg må se fall på det. Skjenken sa til meg at han visste du har følelser jeg må bla i. Men at du er den jeg ikke må miste. Ja, du sier jo det der med at jeg støtt må ta i. Men jeg håper det er han her du er glad i. Øs, jeg er glad i deg. Sier du mykt at jeg har sjekket deg opp for lenge siden, at jeg må stole på at alt er trygt, og at den ikke tar slutt, denne fine tiden. Ja, du sier du vil ikke snu eller skifte, og at du har sett kval så vil så heles. Men jeg er ikke som de der gifte. Jeg er jo glad i deg fremdeles. Som jeg har vært etter å se deg. Elske som dyr eller bare ta i deg. Du vet hvor sterkt du kan leve med meg. Jeg tror ditt kyss betyr han her er du glad i. Det er vist bare en fyr du er glad i, og det er vist meg. Så fint. Er dere klar over at dere har vært med på en nærmest historisk opplevelse nå? Jan Eggum synger en sang om den lykkelige kjærligheten. Det er knapt noen som har hørt det før. Fantastisk. Kaller han bare for Glad Jan, Max Enden.